Og så har jeg fått et ord til denne skjærtorsdag. Jeg fikk det faktisk ganske tidlig i uka. Og igjen så er det en side som jeg aldri har stanset ved før. Og jeg kan ha en overskrift over det jeg skal dele i kveld. Hvil, det er fullbrakt. Hvil, det er fullbrakt. Og da vil jeg lese Johannes 19, 30. Det er godt når det er noen kapitler og vers som er lett å huske. Og det er Johannes 19, 30. Vi pleide å ha møtene ved den tiden i gamle dager. Og der står det sånn, da Jesus hadde fått vinedikken, sa han, det er fullbrakt, så bøyde han hodet og utåndet. Det er sånn at det er en distributør av frukt og grønt som heter Bama. Og de har et nytt slagord som skal inspirere barn, unge og voksne til å ta gode valg i hverdagen. Og du kan se det av og til på draktene til noen av de sentrale fotballspillerne i Norge. De har det der. Og det slagordet, det er «Eat, move, sleep». Sier du, har det noe med påske å gjøre? Ja, det skal du få høre. Altså, eat, spis, move, beveg deg, sleep, sov. Det kan faktisk være en nøkkel til velsignelse for den som er frelst. Og påskebudskapet, det åpner for en hvile i Jesu fullbrakte verk. Og jeg skal si noe om det først. Hvilen i Jesu fullbrakte verk. Det var fint med den sangen vi sang også. Nå kan jeg hvile fullkomment glad. Og påskebudskapets konklusjon er jo det Jesus sier der i Johannes 19:30. Det er fullbrakt. Og hva innebar det? Jo, det innebar at hele frelsesverket er ferdig. Det innebærer at Gud er forsonet. Verdens synd er sonet. Djevelen og hans ånde her er totalt beseiret. Og frelse, helbredelse og befrielse er til veiebrakt for alle mennesker til alle tider. Derfor er det sånn at innbydelsen som evangeliet har, og som vi skal bringe, det er en innbydelse til Guds fulldekkede nådebord i Kristus Jesus. Og der lyder innbydelsen sånn, ifølge Lukas 14, 17. Kom, for nå er alt ferdig. Dette er det som er så enestående med den kristne tro, ulik alle religioner. Sigrun leste ifra Jesus i Getsemane. Og Johannes evangeliet er jo så sterkt, og det har noen detaljer som ikke de andre har. Og blant annet i det 20. kapittel i Johannes evangeliet så står det noe sterkt i det 6. verset. Der står det at Simon Peter kom nå etter
Han var ikke den første. Det var Johannes som var den første. Men så står det, Simon Peter kom nå etter. Og han gjorde noe som den første ikke gjorde. Han gikk inn. Og så står det, han så linklærne som lå der. Og tørkle som Jesus hadde hatt over hodet. Det lå ikke sammen med linklærne, men sammenrullet på et sted for seg selv. Og dette er spekket av innhold, akkurat det, derfor er det tatt med i Guds ord. For det her, det var noe som Jesus kjente til også gjennom den situasjonen han som menneske hadde opplevet da han var i Nazaret. Og du vet, det er spesielt å lese i Bibelen om Jesu fødsel. Det står om en del ting forut for det også. Og så står det om Jesu fødsel, og så står det om han som 8-åring, og så står det om han som 12-åring. Og så er det et slør over resten. Og så kan du tenke sånn, hvorfor fikk ikke vi en beskrivelse av hva Jesus gjorde fra han var 12 år og til han ble 30 år? 18 år er helt skjult. Har vært gjenstand for mange spekulasjoner. Hva har jeg for en konklusjon på det? Grunnen til at ikke vi har en beskrivelse av de 18 årene er fordi Gud ikke fant det nødvendig. Men det vi forstår, det var at Josef, som da var Marias mann, men ikke Jesu jordiske far, han var snekker, han var tømmermann. Og det er åpenbart at også Jesus hadde lært seg det håndverket. Derfor er det helt riktig, som mange sanger har, når han omtaler Jesus som snekkeren fra Nazaret. Og det var sånn at når en snekker eller en byggmester hadde gjort ferdig arbeidet sitt, da hadde han en spesiell signatur. Og det var at han tok lommetørkelet sitt og bretta det sammen og la det etter seg når han gikk. Det var snekkerens signatur på et fullført verk. Og det var akkurat hva Jesus gjorde da han hadde fullbrakt frelsesverket på Golgata, og da han hadde vært i graven i 3 dager og sto opp igjen. Da la han dette kledet som han hadde hatt over ansiktet, han rullet det sammen og la det for seg selv. Det lå ikke sammen med linklærne, men for seg selv. Det var signaturen at nå var verket fullført. Og jeg synes det er veldig sterkt å lese hva som skjedde når Jesus for hjem til himmelen. Blant annet i Hebreerbrevet, det 1. kapittel, så står det veldig klart og tydelig, og det nevnes flere ganger i evangeliene, eller i brevene til Paulus, og også leser vi om det flere steder i Det gamle testamentet, nemlig at Jesus Kristus etter sin himmelfart satte seg ved Faderens høyre side i det høye. Og legg merke til at det står at han satte seg. Jeg leser fra Hebreerbrevet 1:3. Da han hadde fullført renselsen for våre synder, satte han seg ved majestetens høyre hånd i det høye. En sterk messiansk salme, det er salme 110. Og der står det i det 1. verset en dialog mellom Faderen og Sønnen. Det viser jo klart at vi har med en treenig Gud å gjøre. Og David, han omtaler dette, og han sier,
Herren, som altså er Gud Faderen, sier til min Herre, som altså er Guds sønn, sett deg ved min høyre hånd, til jeg får lagt dine fiender som skammel for dine føtter. Og det var fordi Jesus hadde fullbrakt hele frelsesverket. Han hadde gjort det han skulle, og han kunne sette seg ved Faderens, ved majestetens høyre side i himmelen. Og det står i Hebreerbrevet at det er en hovedsak det er tale om der. Og der sitter Jesus nå. Det som er vidunderlig, det er at kristenlivet begynner med å sitte. Vet du hvorfor en del kristne aldri har lært å gå? Fordi de ikke har lært å sitte. I Efeserbrevet, det andre kapittel, det er faktisk sånn at alle de første tre kapitlene i Efeserbrevet handler om stillingen i Kristus, og har egentlig det her som et felles forhold, nemlig å sitte. For det står i Efeserbrevet 2,6, i Kristus Jesus har han reist oss opp fra døden sammen med han, og satt oss i himmelen med han. Kristenlivet begynner ikke med å løpe og springe for å gjøre en masse for Herren. Det begynner med å sitte. Så du blir klar over hvem du er i Kristus, hva du har i han, hva han har gjort for deg. Og trygg i den stillingen kan du begynne å gå. Og så kan du til sist i Efeserbrevet også stå og gå inn i en konfrontasjon med de onde makter og seire over dem. Og hvis vi begynner i den feil enden, så går det galt. Det er ikke det vi skal lære nyfrelste, først og fremst åndelig krigføring, men vi skal føre dem inn i de grunnleggende sannhetene i Guds ord, så de lærer seg å sitte i Herren og kan kjenne og vite hvem de er i han. Og ikke minst i Hebreerbrevet så tales det om det her, og der er det sånn at den som tror på Jesus kan nå få hvile i løfteslandet. Og der er Hebreerbrevet, det fjerde kapittel, et nøkkelkapittel. Og det kan du lese, og så må du lese det i det perspektivet, når det står om en sabbatshvile som er for Guds folk, når det står om å komme inn til hans hvile, så er det ikke tale om himmelen. Men det er tale om løfteslandet. Det er tale om rikdommen i Kristus. Det er tale om erfaringen av det Gud har til veibrak for oss gjennom Jesus Kristus og på det midterste kors. Og det som er veldig sterkt da, det er at denne troens hvile er altså ikke himmelens evige hvile. For den leser du om i Åpenbaringsboken, det 14. kapittel. Og vers 13 så står det, salig er de døde i Kristus som dør fra nå av. De skal få hvile fra all sitt strev, for gjerningene deres følger dem. Det er ikke den hvilen Paulus taler om, eller Hebreerbrevets forfatter taler om i det 4. kapittel. Men det er troens hvile i Kristi fullbrakte verk. Ja, har du belegg for det? Ja, det har jeg selvfølgelig. Og jeg leser andre og tredje verset i Hebreerbrevet 4. For det gode budskapet er forkynt både for oss, og så står det, og for dem. Og det var altså Moses som forkynte dette gode budskapet for Israel. Og nå er det forkynt for oss. Men hva var det med de fleste av de som hadde kommet ut av Egypten? Det var slik at de kom ikke inn i løfteslandet. Og hvorfor gjorde de ikke det? Jo, der står forklaringen, der i Hebreerbrevet 2.
men ordet de hørte ble til ingen nytte, fordi de ikke ble ett i troen sammen med dem som hørte det. Og så legger Hebrevets forfatter til, og det er vi som tror som går inn til hvilen. Og det er ikke himmelen, men det er hvilen i det forjettede land, i løfteslandet. Og det står faktisk også i det tiende verset, så sammenlignes det med det Gud gjorde når han hadde fullført hele skapeverket, så hvilte han på den syvende dag. Og så står det i vers 10, den som kommer inn til hans hvile, får jo hvile fra sine gjerninger, slik Gud hvilte fra sine. Du vet, noen de opplever at om jeg bare kunne få hvile på mine laurbær, det er en dårlig hvilestilling. Eller hvile på mine gjerninger. Nå har jeg gjort så mye bra, så nå må vel Gud være fornøyd. Jeg må slå meg til ro med det. Det er en feil måte å hvile på. Den eneste måten vi skal hvile på, det er å tro det Jesus har gjort for oss, at det er nok. Det er nok det som Jesus gjorde. Og den som kommer inn til hans hvile, får hvile fra sine gjerninger, slik Gud hvilte fra sine. Det er en annen herlig side ved det her med hvile, og det er hvilen i Guds omsorg. Det å bli frelst, det sammenlignes i Guds ord flere steder med å komme hjem. Å komme hjem til fars hus, det er å bli frelst. Og i Lukas 15 så står det i vers 20 om den bortkomne sønnen, dermed brøt han opp og dro hjem til faren. Da han ennå var langt borte, fikk faren se ham, og han fikk inderlig medfølelse med ham. Han løp sønnen i møte, kastet seg om halsen på ham og kysset ham. Han kom hjem. Det er å bli frelst. Det er å komme hjem. Og det som Herren vil, det er at du skal falle til ro i Guds omsorg. Og jeg leste noen vers som ble så vidunderlig for meg, og jeg vet det vil bli til velsignelse for mange. Det står i Salme 131. Det er noen mektige, sterke ord som jeg har tatt til meg, og jeg ønsker å leve i det. Salme 131, fra vers 1, der sier salmisten, Herre, mitt hjerte er ikke hovmodig, mine øyne er ikke stolte. Jeg går ikke med tanker som er for store og underfulle for meg. Det er her som gjør at en del kristne aldri får troens hvile, for de går rundt med tanker som er for store og underfulle for dem, og det som er deres problematiske forhold til Guds ord, det er alt det de ikke forstår. Og det som er deres problematiske forhold til det som skjer i livet deres, det er det de ikke forstår. Og de kan liksom ikke vente med å komme til himmelen, for da skal de få svar på alle spørsmål. Vet du hva? Jeg har ikke så mange spørsmål, jeg. Nei. Ja, men hva med det du ikke forstår? Det hører Herren til. Jeg har nok med det jeg forstår. Og det å gi seg på store og underfulle tanker som er for underfulle for en, det er med å stjele noe av freden og roen som Gud vil du skal ha. Hva er det salmisten sier han gjør i stedet? Han sier, hør nå, nei, jeg har fått min sjel til å bli stille og rolig, som et lite barn hos sin mor. Det er å bli en kristen, skjønner du.
Det er å leve på den rette måten. Det er denne hvilestillingen. Og han legger til, som det lille barnet, slik er min sjel i deg. Fall til ro i Guds omsorg. Og faktum er den at flere steder så tales det om å hvile trygt i Guds evige armer. Moses han hadde en mektig avskedsvelsignelse til Israel før han gikk opp på Nebofjellet og Herren begravde han. Det er den eneste begravelsen jeg vet om som Gud selv forrettet. Og var ingen som har funnet hans grav heller. Og det ble til og med strid om hans legeme. Men Gud sørget for det. Men før det så hadde Moses en velsignelsesrunde over hele Israel. Og jeg skal spesielt nevne hva han sier om Benjamin. Om Benjamin så sa han, og jeg leser fra 5. Mosebok 33, det er et sterkt kapittel, og vers 12. Om Benjamin sa han, Herrens kjære venn. Vet du hva Herren sier til deg denne skjærtorsdag? Du er Herrens kjære venn. Og det neste, bor trygt og sikkert. Og så står det, Herren verner ham hele dagen. Mellom skuldrene hans får han bo. Så nær kan du være Guds evige armer. Og det er i det samme kapitlet, den samme velsignelsesrunden, som Moses sier det sånn i 5. Mosebok 33 og vers 27. En bolig er den eldgamle Gud. Her nede er hans evige armer. Det er altså ikke sånn at du må finne de armene først når du kommer til himmelen. Men de når deg og meg mens vi er her nede. Her nede er hans evige armer. Derfor har jeg det siste punktet på det her. Og det kaller jeg rett og slett å sove godt i endetiden. Og jeg skal lese litt om hva endetiden vil innledes med allerede, mens menigheten er her. Vi vil se veene, vi vil se noe av det som kommer forut for selve trengselstiden. Det er allerede i full gang. Og det er med å stjæle nattesøvnen, ikke bare fra de ufrelste, men også for mange troende. Og Herren ønsker å gjøre noe med det i kveld. Og nå kjenner jeg at den hellige ånd, ja, han fyrer på meg akkurat nå. Han gjør det. Han trekker meg opp, og jeg er veldig åpen for det. Og den som får problemer nå, det er sjelefienden. Lukas 21, fra vers 25. Det skal vise seg tegn i sol og måne og stjerner. Og på jorden skal folkene bli grepet av angst og rådløshet. Og jeg kunne legge til og søvnløshet. I larmen fra hav og brenninger. Mennesker skal forgå av redsel og gru for det som skal komme over jorden, for himmelrikets krefter skal rokkes. Hva kan Guds folk gjøre da? Sove godt. Og jeg sier det frimodig, for at jeg sier det ut ifra en fersk erfaring i mitt liv.
Dårlig søvn er ikke Guds vilje for deg. Salme 4, vers 9. I fred vil jeg legge meg ned og sove. For du, Herre, du alene lar meg hvile trygt. Og i ordspråksboken, det tredje kapittel, så står det også så underfullt. Hør hva det står ifra vers 24. Du er ikke redd når du går til ro, og når du har lagt deg, sover du dårlig. Når du har lagt deg, sover du godt. Du blir ikke redd for uventet fare når ødeleggelsen kommer for de urettferdige. For Herren skal være ved din side. Han skal vokte foten din for snaren. Du vet, vi har et uttrykk som vi kanskje ikke kan sette inn i en sånn sammenheng som jeg gjør nå, men jeg gjør det. Den som sover, synder ikke. Har du hørt det? Vet du hva som er sterkt? Det er sant. Men du kan synde ved ikke å sove nok. Det blir så stilt, og det er så praktfullt. Og vet du hva du synder med når du ikke sover nok? Du synder mot ditt legeme. Og det får konsekvenser. Store konsekvenser. Og noen tror at det er noe jeg må leve med hele livet, for jeg har hatt det i så mange år, så det er bare sånn det er for meg. Nei. Jeg har fått noe ifra Herren på det, og det er, du må rydde litt. Og ofte så er det sånn at de tingene som vi setter til side, som vi kanskje burde ha fjernet permanent, de havner enten i kjelleren eller på loftet. Og det jeg har lyst til å si, du bør tømme din kjeller. Og vet du hva din kjeller er? Det er din underbevissthet. Det er der minnene blir arkivert. Disse vonde inntrykkene, de er der, og fienden bruker ofte å ta en tur ned i kjelleren og hente de opp og hindre deg i å få sove. Og så har du loftet. Hva er det? Det er ditt sinn. Der er det også viktig å rydde. Så hvis du rydder både kjelleren og loftet, så vil Herren hjelpe deg med det. Jeg har gjort det. Det fungerer. 2. Korinterbrev 10 taler om det her med å rydde loftet. 2. Korinterbrev 10, vers 4. Våre våpen er ikke fra mennesker, men har sin kraft fra Gud og kan legge festninger i grus. Og vet du hva slags festninger det er tale om? Jo, det står beskrevet. Vi river ned tankebygninger. Skjønner, det som kan skje med våre tanker, det er at ikke de bare kommer og går, for det kan vi ikke hindre. Men de bygger bygninger, permanente ting som er der i sinnet, som en tankebygning. Og hva kan vi gjøre med det? Vi kan rive dem ned. Og alt stort og stolt som reiser seg mot kunnskapen om Gud. Og da står det også, vi tar hver tanke til fange under lydigheten mot Kristus.
Og derfor kan Gud hjelpe deg så du får rydda ut av kjelleren det som er der. Du vet noen som sier det. Vi må ikke bygge på våre erfaringer. Og da tenker man på velsignelser som man har opplevet. Det er ikke så farlig å bygge på dem. Vet du hva som er farlig? Det er å bygge på dine fiaskoer. Det er å bygge på dine nederlag. Det blir noen farlige ting som du har der i ditt sinn, som kan hindre deg i å få del i det Gud vil, og som kan holde deg våken om natta. Det jeg sier til deg nå, det er dine marerittstid er forbi i Jesu navn. Jeg opplever det sånn at Den hellige ånd er en administrator nå av mitt drømmesenter. Og vet du hvorfor han er det? For jeg har bedt han om det. Jeg har inngått en avtale med Den hellige ånd at han skal holde vakt over mitt drømmesenter. Og kommer det noe som ikke er bra, så ber jeg han å stoppe det. Han har min fulle fullmakt, min ubegrensa tillatelse til å fjerne alt det, og han gjør det. Og hvis jeg merker det kommer noe, så bare stopper jeg det momentant i Jesu navn. Det fungerer hele tiden. Det fungerer hver eneste natt. Det fungerer for meg. Ja, men du er predikant, og jeg kan fortelle deg at jeg har mine erfaringer når det gjelder det med å sove dårlig. Men vet du hva? Den tiden er forbi. Den er forbi, vet du. Den kommer ikke igjen. Nei, nei, gjør ikke det. Permanent kurert for dårlig søvn. Og vet du hvor lenge jeg har vært plaga? 50 år. Og det er 50 år for mye. Derfor så ville Herren si til deg, det er ikke nødvendig at du skal gå igjennom det lenger. Du kan stoppe det umiddelbart. Dine marerittstid er forbi i Jesu navn. Og det som er veldig sterkt, det er at Guds ord har løfter, vet du. Herren kan gi deg ting mens du sover. Herren kan gi deg ting mens du sover. I Salme 127, vers 2, så står det, forgjeves står dere tidlig opp, og setter dere sent ned, og spiser brødet dere har slitt for. Det samme gir han sine venner mens de sover. Hvis du studerer litt på det her med søvn, så vil du se at det som skjer når du sover, det er at hjernen vår avgiftes. Så ting som har kommet inn i ditt system, i hjernen, og kan hindre hjernen din i å fungere, det blir avgifta gjennom søvnen. Og så skjer det også at kroppen vår resettes, sånn at den kan fungere veldig bra. Og hvis du gjør Den hellige ånd til Herre over ditt drømmesenter, så kan du oppleve akkurat det. Så jeg har omvendt meg fra å sove for lite. Nå tror jeg Herren får 8 timers søvn, god søvn, hver natt. Han vil ikke holde med 5, jeg vil ha 8. Det fungerer underfullt. Det har fungert i lang tid. Så sier jeg, ja, men er det ikke bedre å være våken og be? Jeg tror ikke bønn kan erstatte søvn. Jeg tror at Herren kan gi deg ting mens du sover. Og så kan han gjøre deg opplagt så du kan be. Amen.
Og jeg har lavet en liten sengebønn, jeg. Av bordverset. Har du lyst til å høre den? Ja. Jeg betviler at du har hørt det før. Og jeg har kalt det for bønn for natten. Og den er sånn. I Jesu navn går vi til sengs og sover drømmer på ditt ord. Deg Gud til ære, oss til gavn, så får vi søvn i Jesu navn. Vet du når jeg fikk den? 1. april. Og så sier noen, du skjønner, det er litt sørgelig det der, med de kristne, for at Gud har ingen humor. Jo, han har veldig med humor. Den hellige ånd har en underfull humor. Det er en god humor. Den er ikke platt. Nei. Den er ikke vulgær. Den er livlig. I Jesu navn går vi til sengs og sover drømmer på ditt ord. Deg Gud til ære, oss til gavn, så får vi søvn i Jesu navn. Amen. Eat, move, sleep. Spis rikelig av Guds ord. Sov 8 timer hver natt. Og vær i bevegelse med å vinne mennesker for himmelen. Dette er den troendes rettighet i endetiden. Dette har i aller høyeste grad med Golgata-verket å gjøre. Vi kan gjøre det fordi det er fullbrakt. Vi kan få gå inn på det fullbrakte verkets premisser i endetiden, og vi kan sove godt. Jesus seiret i Getsemane for deg. Jesus fullbrakte frelsesverket på Golgata for deg. Graven er tom, og snekkeren fra Nazarets signaturtørkle lå der. Du som tror på Jesus er satt med ham i himmelen. Du er trygg i Guds evige armer. Og så kan du nå, og det er det som er hemmeligheten, skjønner du, så kan du nå med full kraft, både åndelig og psykisk og legemlig, kan du gå ut og vinne mennesker. Amen. Og jeg har rundet 75 år. Kan ikke huske sist jeg var i en sånn form. Har jeg gjort noe for, som jeg kan rose meg av? Nei. Men jeg har tatt det i tro. Ja. Det er av nåde, men jeg har tatt det i tro. Og jeg holder fast på det. Og jeg har tro for at sånn vil det være til skyen brister. Hvil, det er fullbrakt. Far, jeg takker deg for ditt ord. Og jeg vet at det var en hilsen ifra himmelen til så mange. Og jeg takker deg for at ikke bare vi skal høre om det og tenke som så, om jeg kunne oppleve det, men dette er en del av løfteslandet. Dette er en del av det du har lidd og stridd og kjempet for, at vi skulle komme inn til denne hvilen. Hvilen i ditt fullbrakte verk. Priser deg. Takk for at du kommer til å møte mennesker nå, som kommer til å være et vitnesbyrd for deg i en mørk og urolig endetid, så kan de gå med løftet hode, med blikket vendt imot han som sitter ved Guds høyre hånd, og som venter på at alle hans fiender skal bli en skammel for hans føtter. Og så kan vi gå med din kraft og din styrke på alle områder og vinne mennesker for himmelen. Et folk som er annerledes. Et folk som har fått del i det Gud har av velsignelser for dem, og kan gjøre det tilgjengelig for andre. Amen. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Takk, Jesus.
Jesus. Takk, Helligånd. Takk, Helligånd. Ramantus i cantore e l'andura, già vostri chiamosso ti canteri e lasini, vorghe la manuscia tortoria, a tu kindi ramasso ta ai. Jeg tar meg ut, sier Herren, et mannskap i denne tid, som er utrustet til å møte alt som måtte komme. Jeg tar meg ut noen som ikke i seg selv har så mye å rose seg av, men som har tatt sin tilflukt til meg, som er i mine evige armer her nede, som hviler trygt i frelsens fullbrakte verk, som ikke baserer sin forventning om store ting på noe de selv har gjort eller kan gjøre, men bare på grunn av det jeg har gjort og det jeg kan gjøre. Det er noe av den hvilestilling som rommes i ordet fred. Jeg har gitt deg fred, sier Gud. Min fred. Jeg har gitt deg en avspenning, så du har ingenting du behøver å frykte for meg. Og hvem skal du da frykte for? Når jeg er din far, som elsker deg. Når jeg har min sønn ved min side, som gikk i døden for deg, og har seiret over alt den onde, hvorfor er du urolig? Hvorfor hviler du ikke mer i det jeg har gjort og i det jeg har sagt, sier Herren? Og dette skal være, sier Herren, for deg en forandring. Fra nå av kan du innta det i tro og si, Herre, mine marerittstid er over. Min dårlige søvn, den er forbi. Jeg hviler trygt hos deg, og jeg skal være effektiv som aldri før i å vende mennesker for himmelen. Når du sier det, sier Gud, så skal jeg sanksjonere det. Og så vil jeg la en salvelse komme over deg, så du kan erfare det, både i din ånd og i din sjel og i ditt legeme. For jeg vil bruke hele deg. Jeg vil bruke hele deg i å vinne mennesker for himmelen. Amen.